Ok, skal vi se, vi fortsetter. Så det som er helt sikkert at dere blir bedt om å tegne opp en av de tre prosessene, eller kanskje to, eller kanskje alle tre da. Men vanligvis en manuelt med papirene der nede og sånn, sant? Ja, ja, ja. Engelsk eller norsk, det går bra. Eller en blanding, sånn som jeg gjør. Det går også bra, men det er ikke, ja, det har vært enkelte ganger jeg prøvde å gjøre alt på norsk og oversette alt, men det fungerer ikke så bra. Og når dere kommer ut i jobb, så brukes jo utrolig mye engelsk, så. For folk bruker jo konsulenter, og det, ja, det er et internasjonalt miljø, så det er egentlig best det er noe. Behersker begge deler. Så vi må tegne det her, og da er det egentlig bare å tegne det da. Du behøver ikke å forklare noe, bare tegne den tegningen. Og så er det tilsvarende, og da er det litt viktig, så her står det jo innkjøpsprosessen, tegnforretningsprosess for en salgsprosess med et ERP-system. Så blir det akkurat det samme da, bare at nå skal en ta salg. Og da er det litt viktig, det har skjedd av og til at en tegner feil prosess. Hva skal jeg gjøre da? Ok, det var skikkelig bra, vet du. Men det var ikke salgs... Det var tegnet innkjøpsprosessen da, med en datamaskin og alt liksom helt perfekt. Men det var jo salgsprosessen jeg spurte om. Ok, det varierer litt, så da må jeg se på total innlevering. Altså, ok, man har nok bare misforstått akkurat, eller bare ikke lest så fort igjennom da, at jeg trodde at neste delspørsmål var det samme som første da. Samme prosessen, så... Så når jeg kommer på sånn så der, at den skal tegne et sånt med ERP-system, så er det jo det samme da, bortover sånn, sant? Men da må jeg tegne ERP-systemet her nede, og så i stedet for dokumentene da, så piler opp og ned her, og jeg bruker å be å forklare hva som går inn og ut av systemet. Så det er, og det kan dere jo med avdelingen oppe her da. Avdeling, sant? Så det kan dere jo. Men det er viktig å lese, bare se at dere tegner rett prosess. Så slipp dere i hvert fall å bli trekt veldig på det. Benytter ERP. Ta med tilhørende avdelinger og dokumenter der de hører med. Ja, akkurat her da, så... Så hvorfor skrev jeg det da? Ta med avdelinger, ja, det som står oppe. Så egentlig skal vi gjenskape den, akkurat den figuren som står i boka. Det er på en måte fasit da. Og da er det jo sånn som så det står bortover her da. Da var det vel tegnet en datamaskin og et tastatur, noe sånt. Men på noen så sto det også tegnet et dokument. Sant? Fordi at hvis for eksempel da på... salgsprosessen, hvis det var salg som det var snakk om her da, så skulle en jo motta en innkjøpsordre. Innkjøpsordre. Det skulle en jo motta, det er et dokument. Så når en tegnet det der da, så skulle en tegne det dokumentet. Skal vi se, skal vi gjøre det skikkelig. Her står det da, motta. La oss ta det steget her, motta innkjøpsordre, fra kunde. Så hvis det her var i salg, så var det jo noe før ordren da, det var jo at vi lagde, eller vi mottok, skal vi se, så vi ikke blir forvirret, ta med, det begynte med at vi mottok en forespørsel. Motta forespørsel fra kunde. Ok, hva er det for da? Jo, da er det jo... det er i hvert fall et dokument som vi mottar, for det kommer på fax eller på e-post eller noe da. Forespørsel. Så det står i boka også. Og så lager vi på neste steg da, så lag og send tilbud. Og da var det jo at vi satt ved datamaskinen, så da kom det symbolet opp, og så kom det gjerne opp
den här som vi ska lage och sända tillbud då, så då var det också ett tillbud. Alltså nu åker med och så vidare bortover. Så när jag skrev här då, ta med tillhörande del och dokumenter där de hör med, så menar jag att jag ska ta med ERP-systemet, men det som gick upp och ner här då, så skulle jag också ta med den och där. Och jag skrev inte här då, men sånn at da holder jeg å tegne figuren så nøyaktig sånn som i boka, men jeg trekker ikke mye for at han ikke har skrevet på detaljer her nedover da. Men det er jo fint når man har det med. For prinsippet skal han tegne sammen som står i boka. Men det av og til jeg bruker å skrive på da, at du skal ta med detaljer i det som går inn og ut. Så jeg fokuserer litt mer på detaljene av det som går inn og ut av systemet da. Men da presiserer jeg det. Hvis det ikke er presisert, så er det egentlig bare å prøve å skrive så nøyaktig som mulig av det som står i boka. Og det er klart, det står noen detaljer der da, i boka langs de pilene, og det nytter jo ikke å gå og huske på de akkurat sånn som det står. Den vet jo sånn cirka. Og det som er det overordnede elementet, det er jo, eller prinsipp, det er at det som kommer inn på ett steg, går ut igjen på neste steg. Det er ikke alltid sånn, men det er jo flyten i den gangen i det. Så gjorde det samme. Så her på denne oppgaven her i fjor da, i vår, så var det jo for anskaffelsesprosessen eller innkjøp. Og så var det salg. Så var det produksjon. Så A og C er det samme da. Det er manuelt bare at det tok det for produksjon. Det kan jo hende ta akkurat det samme i år. Men det får se. Og så var det det her som jeg snakket om da, når det gjaldt, så her går vi over på produksjonsprosessen, og der var vi jo inne på det nå også i år da, at jeg la på denne foilen her, hvor jeg bare skrev, ok, her har vi bare et eksempel på noen som skriver noe som er relatert til det vi har holdt på med i kurset da, så tenkte jeg, ok, jeg plukker ut noen setninger og ser om dere forstår det som står der. Vi har jo snakket om det på kurset også da, så det her er jo en fra Ingeniørnytt som bare sier at de har brukt, de som lager Grandiosa da, stabburet, bruker jo SAP, og så i tillegg så har de, for å produsere pizzaene, men i tillegg så har de et sånt støttesystem, produksjonsstøttesystem, og hvordan henger det her sammen? Så da var det, beskriv kort hvordan MES, Manufacturing Execution System, løsningen som nevnes i artikkelen i figur 2, henger sammen med produksjonsforretningsprosessen i oppgave 2C. Bruk gjerne figur til dette. Så det er litt kryptisk, så hvis dere ikke så det der på forelesninger nå, så blir det litt sånn vanskelig å gjette. Men det står noe i produksjon, så den burde i hvert fall slengt opp produksjonsprosessen da. Hvis den ikke hadde... Det var jo forrige steg, men dog, det er bedre enn ikke å skrive noe. så det som var prinsippet her da, det var jo at produksjonsforretningsprosessen, i hvert fall synes jeg det var litt rart første gangen jeg hørte det, så sa jeg, ok, hvor er produksjonen da? Det var liksom bare lag og ordre og motta varer og sånn. Det var ingen som produserte noe, det var irriterende. Det sto bare i pil, så sto det produser. Så liksom, ja, det er ikke det. Produksjonsprosessen er jo noe annet. Det er jo når vi skrur sammen noe, eller lager noe av den pizza, blander ingredienser og sånn, sant? Så når vi har produksjonsforretningsprosessen, så er det mer en sånn managementprosess. Det er ikke akkurat det å skru sammen ting. Så forretningsprosessen, og den begynte jo også da med en sånn forespørsel da, forespør produksjon sånn, og så var det godkjent produksjon, og så måtte vi del ut delene da, del ut deler, ja, noe sånt. Og så var det vel produser. Og så var det motta ferdigvare. Ferdigprodukt. Noe sånt. Og det som var meningen der da, nå står jeg hvordan, beskriv kort hvordan det her manufacturing execution system henger sammen med produksjonsprosessen. Det her er produksjonsprosessen, den kan vi, så må vi finne hvordan det henger sammen på
Er det noen som husker hvordan hang sammen? Må henge sammen med en av de boksene her bortover da. Henge det sammen med å be om produksjon? Skulle gjette? Nei, altså, så vi har bare lært den her, så gjelder det å bruke det. Godkjenne produksjon? Nei, del ut delen? Nei, produsere? Ja, her er et sånt manufacturing execution system. Så skulle bare skrive MES her egentlig. Så sier at dette her blir brukt for å styre detaljproduksjonen. I artikkelen så står det litt om at den bruker det her, integrerer det her systemet, så i SAP så planlegger en hvor mye råvarer en skulle ha, og så videre. Og så sendes det beskjed ned til det her systemet her, som da gjør lager pizzaen. Og når den har lagd pizzaen, så rapporterer det tilbake til SAP. Så var bare så for å se om dere skjønte, hvis det kom en artikkel sånn, så der da skjønner jeg egentlig hva de snakker om her. Og litt kryptisk er det, men det er mest fordi at den bruker de fremmedordene med MES og ting, det er egentlig ganske rett frem. Så de fleste bedriftene har jo produksjonsstyring, enten i, kan være i SAP også da, så SAP har moduler for å styre produksjonen, men det er veldig mange som har sine egne produksjonsstyringssystem her. Og en grunn til det, det er jo at dette er standard i alle bedriftene, men akkurat hvordan du produserer, det er jo veldig forskjell om det er bil eller om det er pizza. Så her må du ha helt spesielle system med roboter og ting som, her er helt spesielle system, mens det her er helt generelt. Så det vi snakker om, det er forretningsprosessen, og de har vært sånn veldig lenge, og de forandres svært sjelden. Så det er såkalt best practices, det er, de er sånn. Mens det her endrer seg jo ofte da, her kan jeg plugge inn nye ting og kjøpe nye produksjonssystem og de blir mye bedre og alt mulig skjer her da. Mer og mer bruk av roboter og så videre. Ja. Så det spørsmålet burde vi kunne svare på i år også da, en annen variant. Så vi hadde jo det her i produksjon. Og det andre, så vi hadde jo en del forklaringer i boka da, så står det produser, og så står det ganske mye i boka da om masterdata for produksjon for eksempel. Det er hvordan fabrikken er indelt med at vi hadde workstations. Sant? Og alt det workstation, at det var at vi måtte regne ut da hvor lang tid det tok på hver arbeidsstasjon sånn, for å finne ut kapasiteten til fabrikken og del sånne ting. Den planleggingen gjøres jo gjerne i SAP, men så blir det utført ved hjelp av et støttesystem. Ja, så det er jo det andre som jeg alltid spør om da, det er data, for at det er så viktig. At det, sånn at vi har jo her prosessen, det er aktivitetene, så det spør vi om, og den har vi jo med sånne her data med i helt detalj her da, vi har gått gjennom den minste lille detalj i hvert dokument, så det er jo veldig detaljerikt om data. Men så tenkte vi, ok, hvilken type data finnes nå egentlig i de her systemene da, hvis vi ser på datasystemene i ERP-systemet, hvordan er det som står inne i de her dokumentene? Det skal jo inn i en datamaskin her, hvordan er de organisert? Og da er det alltid tre typer data da, som er inni her. Så det er, skal vi se hva spørsmålet er, hvordan data, så det er og det er litt viktig, det er veldig viktig å forstå egentlig det, for det er litt rot med dataene, så hjelper det ikke mye med det som er over her da. Så de organisasjonsdata, det beskriver jo avdelingene og hvem som er ansatt der og så videre. Så det endrer seg jo veldig sjelden. Men så har du da masterdata. Så de endrer seg jo ganske ofte. Så Lasse nevnte jo det der med masterdata, at for eksempel i Forsvaret så kjøper de jo inn lastebiler. Så når du har kjøpt inn en lastebil, så får du en ny type lastebil da, så definerer du, ok, dette er en Mercedes-Benz lastebil, sånn og sånn, den defineres i masterdata. Men så bruker du den jo 1000 ganger, låner den ut og vedlikehold, og
alt mulig. For hver gang du gjør noe med den lastebilen, så genererer du transaksjonsdata. Så han viste oss sånn at du hentet ut varer og leverte inn igjen varer. Og det hver gang blir det en transaksjon. Så her, organisasjonen, forsvaret ser noe sånn ut, og du endres ikke så mye. Så får du inn en del utstyr, og det endrer du hver gang du får inn noe nytt utstyr i forsvaret da, og hver gang du bruker det, så oppdaterer du. Sånn, så det her er da, det her oppdateres sjelden. Av og til og ofte. Så det kan være en sånn grei huskeregel da, bare for ok, det er organisasjon. Så den går pila nedover da. Og hvis dere vet, så hvis den ser på lønnsnivået til konsulenter i ERP-bransjen, så går den akkurat motsatt vei da. Her nede får du ingenting hvis du sitter og registrerer salgsordrer. Det må alle gjøre jobben, og jeg må registrere reiseregninger med SAP og sånn, jeg får ikke noe økt lønn for det. Men hvis du er flink med masterdata, så får du ganske gode jobber da. Hvis du definerer, de holder styr på masterdataene, legger det inn. Og hvis du i tillegg klarer for eksempel å legge inn, ok, nå hvis høyskolen i Molde slår seg sammen med høyskolen i Ålesund, som de har snakket om, og begge bruker SAP, så må noen inn og så endre på avdelingsstrukturen da, for alt det henger sammen. Ok, da må du begynne å virkelig kunne for det første organisasjon, for det andre, hvordan virker systemet? Hvordan skal vi sette opp alle tabellene og sånn, sånn at dette henger sammen? Så det er jo veldig krevende og veldig dyrt. Og hvis du er flink på det, så får du toppjobber hvis du er flink SAP-konsulent. Men det er ikke noe som du lærer på skolen, det er noe som du må gå gjennom gradene i næringslivet med proven track record for noen får det til å gjøre noe sånt. Ok, vi holder på med det her da. Skal vi se her, så tok jeg, ok, vi kunne nevne de dataene da, men bare for å være sikker på at dere vet, ikke bare pugget de da, må vite hva det betyr, så spør jeg gjerne oppfølgingsspørsmål da. Så antatt bedriften du jobber i oppretter en ny avdeling i en helt annen, i en annen landsdel. ERP-systemet må da konfigureres for å inkludere den nye avdelingen. Hvilken type data er det som må settes opp i hvert fall? Akkurat organisasjon, for at det er jo en ny del av organisasjonen. Så det ligger ofte litt sånn som de oppgavene er delt ut også da, som gjør en handouten i SAP. Så hvis den ser nøye på det, så står av og til svaret i ovenfor da. Og så er det her for hvert, boka er jo delt inn, eller bygd opp på en spesiell måte da, sånn at hvert kapittel, i hvert fall de tre med prosessene da, de beskriver prosessene på samme måten. Så da er det litt greit, og hva vi mener egentlig med fysisk flyt for en forretningsprosess? Hva er det for noe? Akkurat. Så det, så vi har snakket om, så det er noe som skjer, for det er jo forretningsprosesser, det er aktiviteter, og det er noen som gjør noe da. Så fysisk flyt, det betyr arbeidsflyt, eller det er noe, ja, kan skrive det hvordan du vil da. Det er hva folk gjør for noe, for å få gjennomført prosessen. Det er de stegene, aktivitetene. Så det er, så vi har arbeidsflyt. De
forretningsprosess, det var jo et sett med aktiviteter, så arbeidsflyten er de aktivitetene. Så aktiviteter kan være et greit ord å bruke. Og hva mener som er dataflyt? Hvor de dataene kommer fra? Hva er dataflyt? Dataflyt. Ja. Men hva det her ordet flyt, det er litt sånn, og her er det flyt, og de aktivitetene som utføres av ansatte, burde vel for å være litt mer nøyaktig, husker jeg ikke, jeg har jo laget det, skal vi se hva jeg skrev i svaret mitt. Det er sikkert jeg, som jeg bruker å fokusere inn. Ja, altså, det er bare at det er jo det de mener i boka, ikke sant? Arbeidsflyt, det er den der vi tegner at noen gjør noe i hver avdeling bortover. Ja. Ansatte. I og med at det er flyt, så er det som gjøres i en avdeling, det er gjerne noen i en annen avdeling avhengig av. Så det er det at de er avhengig av hverandre, som er liksom... ja. De må kommunisere, det må de på et eller annet vis da. Så det jeg skal høre da, det som gjøres i en avdeling, henger sammen med det som gjøres i en annen avdeling. Det... naturlig, det er bare, altså det du begynner gjerne å gjøre noe, så er det noe andre så overtar, så hvis du ber om, ber om at det skal kjøpes inn noe, så er det innkjøpssjefen som godkjenner det, så han følger opp, sånn som det du gjør i en avdeling henger sammen med det som gjøres i en annen avdeling, og når du ser på det her over tid da, så blir det en flyt, den kalles arbeidsflyt kanskje, det kan kalles så. Og det er det som stod litt som i begynnelsen av boka da, om det som en kunnskapsarbeider, det var det som var viktig det, for en kunnskapsarbeider var også å kunne forstå det her, arbeidsflyten, skjønne at det du gjør, det henger sammen med det andre gjør, og det andre gjør, det henger sammen med det du gjør, så hvis du ikke har noen stor forståelse for hva andre holder på med, så går det som regel ikke like bra med bedriften som hvis du tok hensyn til det. Men så er det med dataflyt, ja, altså det er jo fint å beskrive data, at det er data som tilhører prosessen og så videre, men man må også ha med noe om det flytgreiene da. Hva er det for noe som, hva er det mener med flyt? Ja, det er noe akkurat, det går fint an å si det sånn. Data... om aktivitetene eller noe sånt da, eller som hører til aktivitetene, data som brukes av aktivitetene kan vi kanskje si, som brukes av aktivitetene. Nei, men så sa du noe som, hva du sa, som går over, ja, som går over, ja, det holder det, går, det blir bra det, som går over grensen til neste. Ok, noe sånt.
för det flyter. Så det som det är typiskt sånt att hvis du då lager en ett dokument, en förespørsel om inköp, så skriver du jo masse nedover da, ønsker å kjøpe en sykkel og hjelm og så videre, og så sender du det videre til neste avdeling, så ser de på det, og så bruker de om igjen det og fyller på litt til da. Så sendes det til lagret, så ser de på det, og så fyller de på litt til med plukking og sånn. Sånn at det egentlig, og det blir en dataflyt, at du bruker litt, og så går du over på neste avdeling, og så fyller de, bruker de det som du har gjort, og så fyller de gjerne på litt ekstra da. Og det sier jo at det blir en dataflyt. Og hva også var det da? Skrev ikke dokumentflyt, måtte vi da si, ja. Det var det også i det her. Så hva det, hvordan flyter de her dokumentene da? Flyr dem over. Så det er sånn som det er gjort det er i boka, det er utgangspunktet for hvert kapittel er delt inn i sånn da, så de har arbeidsflyt, så har de dataflyt og dokumentflyt. Og dokumentene de består av data da, sånn at det går an å si at de dataene det inngår i dokumenta, og at dokumentene brukes da i ulike avdelinger. Så data... og dokumentene skal vi se hva som er går fra avdeling til avdeling noe sånt, vi skjønner hva som menes de går fra avdeling til avdeling og blir brukt på brukt og gjerne utvidet litt Du blir gjerne hentet frem, utvidet litt, og så sendt inn igjen. Ok, så var det en flyt til som var for alle, og det var informasjonsflyt. Så den hadde det. Det er også viktig. Kalles informasjon, det her er jo informasjon på en måte, men de skilte de her da. Så hva det siste var for noe? Informasjonsflyt. Her, ja. Inn for og det var to typer av den da. Så her gir jo masse detaljer. Her er veldig detaljert. Her er litt mindre detaljert for det er jo dokument. Og det informasjonsflyten er enda mer, kan vi si, generell da. For at den er om noen som husker det. Akkurat, instans. Så hvis jeg spør, ok, hvor lang tid tok det å gjennomføre et salg? Da tar det hvor lang, det er en instans da. Så det her er om en informasjon. Om en instans. Altså for eksempel ett salg, ett innkjøp. Kjøp. En produktion så har alle ende til ende da, så alle de stegene som vi har i den prosessen men ta bare ett, hvor lang tid tok det å gjennomføre det ene salget hvem var involvert hvor mye solgte de og sånn men så det andre er informasjon om mange instanser da mange instanser salg forrige uke for eksempel hvor mye er det? Da summerer du jo alle, over alle salgsinstansene tilsvarende for innkjøp og produksjon eller hvor mye produserte jeg i fjor så det er jo informasjon om typisk over en periode da og det kan også være sånn hvem, da kan du også sammenligne da hvis du selv, hvilken selger var best og sånn, kan du summere opp for de ulike salgene da, for der står det jo hvem som har gjennomført salgene.
Så de fire er jo beskrevet for hvert kapittel, sant? Så det, så enten kan jeg spørre sånn generelt hva det betyr de her, eller så kan jeg spørre, ta en figur eller noe, og spørre hva er det for noe det her, da den viser et eksempel i boka. Og så har vi den her, den er hvertfall noe som dere klarer, det er three-way match, den har vi snakket litt mye om i år. Så det må jeg nesten spørre om da. Kanskje jeg skal spørre om det hvis du ikke, hvis du har direkte levert til kunde. Eller det er kanskje litt styrt. Siden det ikke står i boka. En ting, det var noen som spurte ja, i pausen om, jeg reklamerte jo på forhånd før gjesteforelesningen at jeg helt sikkert ville spørre om noe på eksamen da, fra gjesteforelesningen. Men ja, avtalen var egentlig at jeg skulle ha hun skulle ha fire spørsmål som hun spurte dere, og så skulle hun svare på dem da, men det ble litt generelt, det var liksom ikke helt klare spørsmål. Så jeg spurte hun etterpå, og sa nei, ja, det ble ikke så klart da, det ble ikke så tydelig spesifisert. Så jeg går litt bort ifra det lovnaden og gir og garanterer at dere får noe på gjesteforelesning om noen sånne konkrete ting, altså det. Det blir litt vanskelig. Ja, men jeg sier ikke at jeg ikke kan touche bort i noe eller spørre om noe relatert til det, men ikke noe sånn helt konkret plukke ut en av fire, for det datt litt bort da. Bare så det er klart. Men three-way match har vi snakket så mye om, så det er særlig med innkjøp. Og så kan du forklare det, altså da må vi jo sjekke de tre dokumentene, men når du bruker et ERP-system så er det egentlig bare at det gjøres automatisk av systemet. Og tre, her se da, hvordan kan det sies å gjøre, eller hvordan? Ok, forklar hvordan three-way match kan sies å illustrere hva et integrert forretningssystem er. Akkurat. Noen forslag? Integrere, hva det betyr? Det er ikke sånn at alt skjer samtidig. Slår det sammen. Så hvis det ikke, eller for å si det på en annen, hvis det bare står et forretningssystem da, det var et integrert forretningssystem som står, og det er typisk fordi at det går på tvers av avdelinger, og et salgssystem, et innkjøpssystem, et lagersystem, men nå er jo alt integrert i ett system, og det er det som gjør at du kan kjøre three-way match da, at de på økonomikontoret både kan sjekke at det er mottatt på lagret, at det er bestilt, og at fakturaen stemmer da, det er jo three-way match. Så det her illustrerer styrken med et integrert forretningssystem, det at du har lagersystemet inne i økonomisystemet på en måte, at det er helt integrert. Så når du skal betale noe da, så sjekker systemet her automatisk. Hvis du hadde hatt tre system, så måtte du ha drevet og tatt opp et skjermbilde på det ene, på det andre, og så sjekket om ting stemte før du betalte. Jo, det som stod i boka da, det her var et delspørsmål fra det kapitlet om innkjøp da, så stod det her, forklar det her. Men det her, og da stod det, ok, three-way match når du bruker et ERP-system, det gjøres av systemet automatisk. Og det kan de gjøre fordi at det er et integrert system, men akkurat det står ikke så mye om akkurat hvordan, hva et integrert forretningssystem er da. Så jeg bare synes det var et så godt eksempel på et integrert system, da, så jeg liker det. For det er ofte at folk bruker det ordet integrert retningssystem, og det står, ja, bøkene heter det alt, men det står liksom aldri helt klart hva er det de integrerer for noe da. Eller hva er det som er hvis det ikke er et integrert retningssystem? Så hvis du da tar, ok, hvis du kommer inn et sted da, så er det ok, hvordan får du gjort three-way match nå? Ta vis meg nå hvordan du gjør det. Så gå inn og på hvilket som helst arbeidssted. Jeg tror det er svært få som gjør det automatisert da. Det er masse styr med det med også hva det heter for noe ajourfører, eller det også ja, avstemme kontoer, rett og slett. Det gjøres jo typisk ved årsslutt eller ved periodeslutt,
at hun avstemmer kontoen og ser at lag og varetelling da, ser at det som ligger på lagret er det som står i systemet. Og det du har betalt for og så videre, at alt stemmer overens. Så hvis du bare spør noen hvordan du gjør trade by match, så tipper jeg at det er veldig få som har skikkelig struktur på det. Nei, det vil jeg langt, det er et spesialsystem, et såkalt fagsystem, vil jeg kalle det da. Så på sykehuset for eksempel så har de hundrevis av fagsystem, et for blodprøver, et for pasientjournal, et for analyse av ditt og et for datt, så de har jo masse fagsystem, og hvis du kommer inn i en produksjonsbedrift så vil de ha et sånn produksjonsstyringssystem, og det er typisk et fagsystem. Så det integrerer ikke på tvers, det holder på bare med én ting da. Så det er ikke noe integrert system, og det, jeg tror ikke det, i hvert fall ikke sånn som vi bruker ordene da, det integrerer sikkert mye rart inni der, men ikke på tvers av avdelinger og sånn. Dette var siste oppgave, lykke til. Så det var det, så det blir noe lignende da, dere ser jo de oppgavene som ligger ute, og nå skal jeg legge ut, den her har jeg jo lagt ut, ja, men jeg legger vel ut en sensorveiledning også, og så ligger det vel ute fra de andre årene. Hvis det ikke, ja, skal legge ut de som har, så er det noe, så er det bare å spørre. Har du noen spørsmål? Yeah.